Nå skal vi straks sette i gang, og jeg må si jeg synes det er utrolig stas å kunne få lov å lede oss gjennom denne dagen her. Jeg jobber, som Thomas sa, i UNICEF Norge. Der er jeg fagansvarlig for oppvekst og inkludering, og har et spesielt ansvar for barns digitale liv. Og det betyr at jeg er litt ekstra gira over å stå her i dag og skulle få påfyll sammen med dere. Rett før helgen så tror jeg vi var mange som jublet, kanskje litt inni oss og ganske høyt for den saks skyld, da vi så Barneombudets nye strategi for de neste tre årene. Der ble det uttrykt eksplisitt at digital trygghet for barn og unge skulle være ett av flere satsningsområder. Og det er på tide at det får den plassen som det faktisk både krever, men også trenger for at alle barn skal både være trygge, men også få mulighetene som det byr på å være aktive deltakere på nettet. Derfor så er det stor glede å ønske vårt relativt nye barneombud. Du er kanskje litt lei av å bli kalt ny. Det tenkte jeg litt på da. Ja, du føler deg fortsatt ganske ny. Ja, men vi er i hvert fall veldig glad for at du er her i dag for å snakke litt om hva som faktisk skal til for at barn og unge skal være trygge på nettet. Vær så god, Inga Beiring. Altså, jeg har egne trykkere. Og det er på grunn av kunnskapsmangel. Det er ikke veldig avansert det dere kommer til å se her, altså, bare så dere vet det. Hvis jeg glemmer å ta den inn og ut sånn, så må dere rope at dere ikke hører meg. Takk for invitasjon. Det var en invitasjon som passet veldig godt med vår nye strategi, og at den da ble lansert på fredag, passet jo veldig godt at dette var jo en pangstart. Som kanskje noen av dere har sett, så har jeg en kronikk i Dagbladet i dag, som løfter noen av de samme problemstillingene som jeg håper vi skal drøfte her, for å sette det litt på dagsorden. Hvor jeg på en måte inviterer til en felles innsats, hvor vi alle kan jobbe sammen for å se hva vi best mulig skal gjøre for å få gjort noe med den digitale hverdagen til barn og unge i dag. Jeg har tenkt å si litt om hvordan jeg oppfatter terrenget. Det kan jo være at noen av dere er uenige med meg, men jeg skal si litt om hvordan jeg synes det ser ut der ute. Og så skal jeg si noe om hvilke forslag jeg har til noen grep. Og det er heller ikke en uttømmende liste. Det kan være at andre har andre meninger om det, men det er i hvert fall et par ting som jeg ønsker å reise i den debatten som er nå, i forhold til hva vi kan gjøre for at ting skal gå i riktig retning. Men jeg kan allerede røpe nå at jeg har jo jobbet 20 år og drevet og håndhevet lover og regler. Og da tror dere kanskje at jeg er veldig lovlydig. Det er jeg egentlig ikke. Men jeg har også da en litt begrenset tro på at forbud og rettsregler alene er nok til å få bukt med et problem. Dessverre. Fordi at jeg har jo møtt veldig mange som bryter loven. Og sett noe med at hvis vi ikke forstår bakgrunnen for at folk gjør som de gjør, så hjelper det ikke så veldig mye med en lov alltid. Så det er bare det som bakteppet, hvis det blir veldig skuffet over at jeg ikke roper om enda flere lover og regler. Først så vil jeg si, skal vi se, nå klokken 10 over, ja. Si litt om norske barn og digitale medier, på godt og vondt. Vi vet at stadig yngre barn er på digitale plattformer, og norske barn er blant de barna i Europa som bruker mest tid på nett. Og det sier jo da at da kanskje vi også har noen utfordringer som andre ikke har på samme måte. Og ved 10-årsalder så har de fleste tilgang på mobil. Tilgang til digitale medier, det er det mye positivt som følger med. Det er en verden med underholdning og spill. Jeg vet ikke, de fleste av dere har vel enten barn eller spiller selv, og ser hvor hekta man kan bli og hvor gøy det er å holde på med. Det kan være lærerikt, og man ser jo også at det barn lærer på nett i dag, kan man bruke på skolen, og de ligger jo langt over det i hvert fall de på 40 pluss har klart å følge med på. De positive sidene er jo også da at når vi ser på Norge og norske barn i et Europa-perspektiv, så slår vi høyest ut hva gjelder teknisk kompetanse. Der ligger vi helt i topp i forhold til hva de får til, blant annet med fildelingstjenester og ulike avanserte ting.
Og så klart at det jo en følge også antagelig av bruken. Men, og det jo et stort men, med den bruken så følger det en risiko, og det vel egentlig noe av det vi skal snakke om her i dag, det risiko for ting som vanskelig for barn å håndtere, som spenner seg ganske vitt fra digital mobbing, hvor vi vet at tallene øker, i motsetning til det vi kaller vanlig mobbing, sånn face to face, nettovergrep, og hvor barn går inn på sider med skadelig innhold. Og det kan jo være sider, sikkert mange av dere som har sett, hvor man kan gå inn ganske raskt, blant annet på sånne selvmordssider. Jeg så det var et stort oppslag i engelske aviser i går og i dag, nettopp om en ung gutt som har vært inne på en sånn side, hvor det har fått fatale følger. Slik at det mange risikoområder som jeg bekymret for. Så det enten både hva barn utsetter andre barn for, men også hva voksne utsetter barn for. Digital mobbing, som sagt, det et økende fenomen. Et annet fenomen som også har bare gått sånn, det deling av nakenbilder mellom barn og unge. Det går på en måte ikke en dag uten at man leser om bildedeling med innhold av seksualisert art, eller om det bare et vanlig nakenbilde. Og vi hørte vel for et par uker siden at det var en 10-åring som... eller at det var et oppslag hvor 10-åringer også sender hverandre slike bilder. Så har vi en kunnskapsminister som nettopp tok til ordet for at en app som heter Telonym, hvor man kan være anonym og som brukes til mobbing, at den burde avskaffes, eller at vi burde forby disse tingene. Det andre bildet jeg har med meg inn av risikofaktorer, det min tid i domstolen. Og min alvorlige bekymring at sånn som det har blitt nå, så vi med på å kriminalisere en hel gruppe barn. Jeg har hatt mange saker hvor barn helt ned i 15-årsalderen har blitt straffet etter et alvorlig straffebud i straffeloven for å ha delt nakenbilder med, eller sendt nakenbilder videre. Og min opplevelse av det at den som tiltalt kunne like gjerne vært fornærmet. At det egentlig litt tilfeldig hvor man fanger opp. Fordi når man begynner å spørre i disse rettssakene, ja, men hva det andre som gjør det? Er det hvordan det foregår dette? Så skjønner du at dette jo et fenomen. Dette ikke bare den ene tiltalte som tilfeldigvis ble tatt. Og det inntrykket jeg har sittet med fra domstolen, det jo også ganske overensstemmende med det politidirektoratet også sier, at det i 2017 har vært en voldsom økning i antall saker hvor barn enten blir siktet eller tiltalt, eller domfelt for brudd på straffelovens paragraf 311, som den bestemmelsen. Og dette var viktig å være klar over, at når barn blir dømt etter denne bestemmelsen, så hekter det ved dem i lang tid, og kan få betydning for hvilket studievalg de skal ha, jobb, altså det legger begrensninger i forhold til videre liv. Kan det være et minuts ubetenksomhet, et trykk, som fører til det. Vanligvis ved straffbare handlinger så har man litt mer veloverveid, eller ikke ofte veloverveid, men litt mer tid da, til å tenke. Det ikke alt som veloverveid, men i hvert fall det som bekymrer meg at det bare et tassetrykk, så du der altså. Så det dette med grove seksuelle overgrep på nett, som det også en voldsom økning av. Og det gjelder straffesaker hvor barn kommer i dialog med en fremmed på nett, som ofte gir seg ut for å være barn, eller for så vidt noen ganger voksne, men skaper en relasjon, og de blir kjent. Og alle de sakene starter med at barnet på en eller annen måte frivillig sender seg fra et bilde som mer eller mindre nakent. For at den som sitter på den andre siden kan komme i posisjon til å true og tvinge til å sende grovere og grovere bilder. Og her tror jeg vi må tenke litt nytt. Altså vårt straffesystem, eller vårt domstolssystem, ikke rigget for disse sakene. Vi snakker fornærmede opp i 150 fornærmede i en sak. Man vet jo egentlig ikke hvor man skal stoppe. For hvis man ikke stopper, så blir det bare flere og flere. Så min bekymring at her må vi tenke forebygging. Vi må hindre at disse straffbare handlingene i det hele tatt oppstår. Og da skal jeg komme tilbake til, da må vi forstå litt mer av hvorfor disse tingene skjer. Mitt utgangspunkt at aldersgrenser i seg selv ikke nok. Barn vil likevel ha tilgang på sosiale medier. Det vet vi, og foreldre kan ofte samtykke. Så jeg tror ikke vi kan si at nå har vi en regel, aldersgrenser sånn og sånn, og ja, men så fint da, går det jo kjempebra. Sånn ikke verden. Verden sånn
at selv om vi har en aldersgrense, så vil enkelte barn være på sosiale medier, og da må vi sørge for at de får tilstrekkelig hjelp når de da er der. Det jeg er opptatt av er at vi må være flinkere til å gå i dialog med barn på risiko. Spørre hva er det de driver med, og gjøre dem kjent med hva innebærer det av risiko å sende et bilde av deg selv videre. Hva er, på en måte, hvilket bilde kan tegne seg videre da? Og hvilket risiko løper du, og hvordan krenker du en annen hvis du sender et sånt bilde videre? Og når vi snakket om denne anonyme appen som da brukes til mobbing, altså klart hvis vi forbyr den, så er det min bekymring er at det, uka etter så dukker det bare opp en ny. Så nå da å drive oss og skal forby noe, ja, så kan det være som å holde en badan under vann, det vil sprette opp igjen, og så finner man bare noe annet. Så man må på en måte gjøre noe med hvordan de unge håndterer dette i større grad. Jeg har en bekymring for at vi voksne, både som foreldre og som myndigheter, ikke kan nok om dette, at vi ikke lærer barna våre digital dømmekraft, sånn som vi på en måte lærer barn på å bevege seg i trafikken, eller alle andre ting som de skal gjøre der ute. Der sitter vi på dem som hauker. Mens her lar vi dem liksom bare flyte fritt og håpe at det går, og det går ikke alltid så veldig bra. Så til, hva gjør vi? Nå har trykkeren allerede kommet med første. Ja. Den var ikke her nå. Nei, men trykkeren, hun har trykket. Ja, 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 ja. Nei, du skjønner, vi kommuniserer sånn litt. Hva skal vi gjøre? Og her tenker jeg at dette, derfor vi har det som et av våre fire hovedsatsingsområder også. Her stiller det krav til oss alle, og ikke minst til meg, i forhold til å se på hva kan vi gjøre, og hva kan myndighetene gjøre, og hva kan foreldre, og hva kan vi alle gjøre for at det skal bli bedre. Så min invitasjon er at i stedet for å diskutere for og mot aldersgrenser, så bør vi forholde oss til de grensene er satt, men så må vi forklare barn i større grad hvorfor er grensene satt. Hvorfor er det sånn? Hvorfor mener de voksne at det skal være sånn? Og så må vi også lære dem hvem de skal ta kontakt med hvis noe ubehagelig skjer. Og det som er utgangspunktet for det vi skal gjøre er at barn har en rett til å være på nett, til å bli gode på nett, men også til å medvirke til hvordan de vil ha det. Og det setter noen føringer for oss. Vi kan ikke bare si at vi stenger ned alt, for det her skal det ikke være. De har også en rett til å være der og til å kunne utøve den kompetansen. Det jeg vil gjøre nå er at jeg vil opprette et ungdomspanel som skal gi meg råd, som skal si litt om hvordan dette egentlig er. For jeg må si at de gangene jeg har hatt noen synspunkter på hvordan ting er liksom, på dette feltet, så møter jeg meg selv i døra rimelig kjapt. Ja. Og det vil jeg håpe at det er flere på over 40 pluss her som også gjør. Så jeg tror det er ekstremt viktig at vi har unge med oss for å forstå hvorfor ting har blitt som de har blitt. Det er tre ting da jeg mener vi må sørge for. For det første så må barn, unge og profesjonelle voksne som møter barn, de må få mer kunnskap. Og så må vi ha mer forskning på hva som virker. Ikke sant? Vi må vite litt mer hvorfor sender barna disse bildene. Hva er det som gjør at barn i utgangspunktet klær av seg for en vill fremmed og så kommer i den situasjonen? Da skal jeg hoppe litt fortere fram, for nå så jeg bare det 3 minutter igjen. Som sagt, mer forskning, og her forventer jeg også at myndighetene følger opp i forhold til hva, at disse tallene ikke bare blir noen tall, men at vi skal vite hvorfor ting skjer. Da tror jeg vi hopper til neste. Men jeg bare, før vi går på den neste, så vil jeg si dette med kunnskap. Når det gjelder disse overgrepssakene, så er de aller fleste av de barna jeg har snakket med foreldrene sine om at de ikke skal gjøre det. Men så likevel har de stått kanskje over et halvt år i situasjonen og ikke turt å si fra. Og hva er det? Det må vi vite litt mer om. Dette er jo samtidig som barn rapporterer om at de har stadig bedre forhold til foreldrene sine. Så hva er det i ungdomskulturen i dag som gjør at man ikke tør å gå til de voksne med de problemene de sitter med? Så over til 2, bedre hjelp til barn når det skjer noe digitalt på nett. Her er det jo et voldsomt konglomerat av tjenester. Vi har vel talt at, jeg vet ikke hvor mange det var, ja, men det er flere titals ulike tjenester som kan tilby hjelp.
Så her tror jeg vi trenger å samkjøre oss, og hvor det lettere tilgjengelig for barn hvor de skal ta kontakt. Og den siste undersøkelsen fra EU Kids Online tyder på at langt færre barn tar kontakt med noen voksne når det skjer vanskelige ting. Og her har det vært en nedgang. Tidligere var det mer kontakt mellom voksne og barn. Det tredje, jeg må si, vi må ha en felles strategi for barn og digitale medier. Og jeg er bekymret for at det skjer for lite, og at det er for fragmentert det som skjer. Når jeg har undersøkt litt nå i forbindelse med strategien, hvem er det som driver med dette, så driver jo egentlig alle med det, mer eller mindre. Og litt overlappende. Mange lager undervisningsopplegg til skolen, og så tenker jeg, hva er det på en måte, hva kan ikke noen sørge for at alle klasser, uansett den ene klassen, så får den ene kampanjen? Det vil jo ikke hjelpe. Det kommer jo generasjoner etter, yngre barn etter, så da kanskje ikke vi får denne kampanjen til Kripos. Hva tenker man om det? Og her er det ikke noe quick fix. I Granavolden-erklæringen, eller regjeringsplattformen, så har man sagt noe om at man skal forebygge digital mobbing. Det er i hvert fall en av det. Og da har vi forventninger til at regjeringen også vil følge opp det. I forrige uke fikk vi en digital... Eller ikke forrige uke, men vi fikk også en digitaliseringsminister. Jeg vet ikke helt hva han har tenkt å jobbe med, men i England så ser jeg i hvert fall at den som har det vervet, jobber ganske aktivt også opp mot barn. Så da vil jeg avslutte å si at jeg i dag har sendt ut noen brev, invitasjon til en felles samling i Bonn, som det heter i politiet, hvor jeg har sendt ut brev til statlige organer og til organisasjoner, hvor jeg håper de svarer ja til at vi sammen kan prøve å lage en bedre plan for hvordan vi skal få bukt med disse fenomenene. Og det er både til deg, Bjørn Erik, og til Mari, så jeg regner jo med, nå har du ikke noe valg når jeg sier det sånn, men at dere er positive til den invitasjonen, og at vi sammen kan finne noe sånn at bildet ikke blir så fragmentert i fremtiden. Så sammen for et bedre internett, det må begynne å få et innhold, og da tenker jeg det er en god start her i dag. Takk for meg. Tusen takk for at du er så veldig tydelig på barns vegne. Jeg vet av erfaring, for jeg reiser rundt og møter mange barn og unge, at de er fortvilet over hvor lite vi voksne forstår, men samtidig mener så sterkt om det de driver med. Og nå går du foran som et godt eksempel og viser hvordan vi skal ta dette på alvor, og ikke minst at vi er nødt til å gjøre det sammen. Så dette har jeg virkelig tro på. Tusen takk. Takk skal du ha. Tusen takk. Ja, bare en klem. Ja, vi går videre. Dama som vi nå skal få møte, hun er kanskje først og fremst kjent for mange for sitt fantastiske skuespillertalent. Og det er nok mange av oss som venter i spenning på Hjemmebane 2, sesong 2. Jeg gjør i hvert fall det. Men det siste året så har hun også gjort seg bemerket på debattarenaen, hvor hun har stilt noen kanskje litt ubehagelige spørsmål som vi voksne har godt av å bli stilt. Tør vi å si nei til barna våre, og hvorfor ikke eventuelt? Og hun har også etterlyst en tydeligere holdning i skolen til bruk av sosiale medier. Og jeg gleder meg til å høre hva du har på hjertet, Ane. Vær så god. Scenen er din på en litt annen måte enn ellers. Tusen takk. Skal denne, kan jeg lukke igjen denne? Den skal stå åpen. Ok, den er god. Ok, vi skal snakke om noe her i dag som er så nytt at det ikke finnes et eneste voksent menneske som vet hvordan det er å vokse opp med det. Det i seg selv, det betyr ikke at det må være farlig, men det betyr at vi skal se på det med oppriktighet og integritet. Det har nemlig en direkte innvirkning på blant annet måten mennesker forholder seg til hverandre på, og hvordan vi kommuniserer. Finns det noe viktigere? Hvordan kan vi best ruste barna til å tre inn i en ny verden som er så ny at vi som lever nå, vi er bare så vidt i ferd med å begripe omfanget av den. Jeg har lyst til å begynne med å lese litt høyt fra dere, fra Aftenpostens side, så bare åpne ørene. Jente 16. Jeg var 9 år, og storesøsteren min var sur for at jeg fikk en datamaskin samtidig som henne. Der satt vi klistret foran skjermen og spilte 1-2-3-spill, spillespill, Go Supermodel, Penguin Club og Movie Star Planet. Her ble timene brukt mens årstidene og barndommen min gikk forbi. Jeg leste Rosa-blogger da jeg gikk i 5. klasse, fikk Facebook, Instagram og Snapchat. Et år senere, på den tiden hadde jeg lav selvtillit og selvfølelse. Jeg var annerledes, rar, stygg og fattig. Jeg opplevde at jeg sammenlignet meg med alle jentene og hadde en depressiv tankegang i flere år. Det er først nå som tenåring
at jeg ser tilbake på hvor mye en skjerm har gjort for barndommen min, og hvilke konsekvenser den hadde for meg. Min generasjon var prøvekaniner for disse skjermene. Hvor mange timer kan et barn være oppslukt i en skjerm før strikken ryker? Skjermene var så nye, så skinnende, så blanke. Ingen skolebøker lærte meg i femte trinn at internettet kunne være farlig. Ingen voksne visste helt hvilke grenser de skulle ta. Heldigvis vet jeg og mange av vennene mine det. Kanskje en hel generasjon. De jeg kjenner er enige om at våre unger ikke skal få mobiltelefoner før de går på ungdomsskolen. De skal få lære seg hvordan å få seg venner før de får Facebook-venner. For å være ærlig og selvopptatt, skulle jeg ønske at skjermen ble oppfunnet og brukt etter ungdomstiden min. Eller, jeg ønsker nok mer at voksne og myndighetene skulle ha satt bedre og strengere grenser da jeg var yngre. Jeg lærte mye bra engelsk på grunn av Disney, jeg som menneske fra andre land, med andre meninger og et helt annet liv. Men jeg lærte ikke før nå at en del av barndommen min ble frastjålet hver gang jeg satte meg ned for en skjerm og glemte virkeligheten. Mine barn skal aldri føle at de gikk glipp av barndommen på grunn av en skjerm. En annen jente, 16. Hver eneste dag er det en flott jente som bytter profilbilder på Facebook eller legger ut den perfekte selfie på Instagram. Det er så klart de perfekte og fineste jentene som får flest likes og flest kommentarer. Jeg brukte litt tid denne gangen på å skrive riktig kommentar, fordi jeg faktisk mente det jeg skrev. Det var nydelig, skrev jeg. Jenta hadde allerede fått mange kommentarer som perf, babe, søta. Etter en times tid fikk jeg et varsel på mobilen min. Jeg ble så glad og spent. Det jeg så var to hjerter. Virkelig, liksom, to hjerter. De andre hadde jenta kommentert, «Sjæl, babe, sier fina selv, du også». Jeg kjente at jeg fikk vondt i magen, og hadde mest lyst til å slette hele kommentaren. Hvorfor skrev hun ikke «du også», eller noe sånt, til meg? Jeg kunne virkelig ikke skjønne det, eller jo, jeg forstod det. Jeg er bare ikke like pen som de andre jentene. Uansett hva mamma og pappa sier, eller hva du selv syns, så blir man hver eneste dag dømt gjennom sosiale medier. Det burde ikke være sånn at dagen min skulle ødelegges fordi jeg fikk feil kommentar, er jo bare helt på trynet. Jeg skjønner virkelig ikke hvorfor man reagerer så sterkt på en enkel kommentar på en skjerm. Jeg vet heller ikke hvordan jeg skal endre mitt syn på dette, men hadde jeg hatt muligheten, så ville jeg tatt den. Albert, 17. Jeg er en 17 år gammel gutt, og er en av mange som blir nettmobbet. Etter en stund med mye mobbing på nett, bestemte jeg meg for å slutte med smarttelefon og begynne å bruke en trykketelefon fra Nokia. Etter at jeg byttet over til en Nokia, slettet jeg meg fra alle sosiale medier, unntatt Twitter. Da begynte mitt nye liv. Jeg gikk fra å være en ungdom som bryr seg om likeklikk og følgere til å bli en gammeldags 17-åring. Nå har jeg merket at jeg ikke lenger er stresset i hodet og sover bedre og er positiv som aldri før. En igjen, en liten en. Hedda, 20. Da jeg var 8, fantes ikke Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter og Musical.ly. Her om dagen sendte lillesøsteren min meg en Snapchat med et hundefilter strategisk plassert over det vakre ansiktet sitt. Dårlig ansiktsdag, skrev hun. Hun er 8. I sommer spurte hun meg om jeg syntes hun så tykk ut i shorts. Ok. Medietilsynets barn- og medieundersøkelse. Jeg har hørt noen nye tall på radioen i dag. Men i hvert fall 2018 viste at i aldersgruppa 9-13 år så er 74% av barna på sosiale medier. Samtidig mener 8 av 10 foreldre at aldersgrensen på 13 år i stor eller noen grad er riktig. Altså, det later til at de fleste foreldre gir barna sosiale medier før de egentlig er gamle nok, selv om de egentlig vil vente. Og for en gangs skyld så er det jo da hold i barnas evige refreng om at alle andre har det. Og når alle andre er, for eksempel på Snapchat, så blir barnet ditt faktisk isolert uten. Foreldre er da redde for at barna skal dumpe bort de voksne med skumle hensikter og mobbes eller mobbe eller legge ut kompromitterende bilder, som Inga Beier-Eng var inne på. Opplæring i nettvett er viktig, nødvendig. Eksperter råder foreldre til å være våkne og følge med. Men er det nok? For uansett hvor våkne voksne er, så klarer vi ikke, vi kan ikke verge barna mot de mindre spektakulære, men like fullt problematiske sidene ved sosiale medier. Kan det være sånn at vi i vår iver etter å inkludere barna i fellesskapet, faktisk sender dem fra asken til ilden? Det lurer jeg på. Jeg tror nemlig at en eller annen form av utenforskapsfølelse er en universell del av nesten enhver oppvekst. Følelsen av rastløshet, usikkerhet, hva gjør de andre nå? Er de sammen? Gjør de noe spennende jeg ikke får være med på? Jeg husker så godt følelsen av å sitte hjemme
og tenke at nå sikkert de andre, her sitter jeg og glor, og de gjør noe kjempegøy. Men så kunne jeg også tenke sånn, men de sitter sikkert bare og glor, og det sikkert ikke sant. Jeg kunne lyve. Jeg tenkte sånn, det sikkert ikke sant, men jeg kunne lyve for meg selv. Og den, selv om jeg trodde det var løgn, så hjalp det litt, men det går ikke lenger. Det ikke mulig. Med sosiale medier så kan du se hva de andre gjør i sanntid. Uavlatelig kan du se hva du går glipp av, kanskje ikke invitert til. Og hvis man har sett hva folk liker å dele på sosiale medier, så vet man jo at ens egen dag virker ganske grå. Dette her, det betyr jo også da at skolegården og det sosiale rommet er overalt. Til enhver tid 24 timer i døgnet. Dette helt nytt. Det har aldri vært sånn i menneskehetens historie. Barn kan bli ekskludert fra vennegjengen, til og med mobbes, mens de spiser middag, eller det de skal til å krype til køys om kvelden. Det ingen steder som trygge. Jeg forestiller meg da altså en 11 år gammel gutt som trodde at kompisene skulle sånn hjemme og gjøre lekser, og så ser han på Snapchat, nei, det skulle de ikke, de løy for meg, de skulle samles og spise pizza og se på film. Det utrolig leit, og det har alltid skjedd, det har sikkert skjedd med meg også, men jeg fikk ikke vite om det. Jeg forestiller meg en 9 år gammel jente som har fått ny t-skjorte, synes hun fin, gjør sånn som man gjør, poster et bilde av seg selv, og så får hun 0 likes. Det bildet jo en bønn om å bli sett, så det trenger ikke engang å være en stygg kommentar. Bare tenk på jenta som fikk 2 hjerter, og dagen ødelagt, og følte seg så dum, fordi hun bryr seg. Sånn har det jo også alltid vært. Man får ikke alltid ønsket respons. Men før så var man store deler av døgnet avskåret fra muligheten til å prøve å innhente den. Og alle andre kunne heller ikke se at ingen andre syntes man var noe fin. Så altså, den digitale skolegården den overalt og ingen steder samtidig. Men det ingen lærere som har inspeksjon og ser hva som skjer. Utestengelse på sosiale medier mangler et fysisk liv. Den kan være helt usynlig. Og det gjør den vanskelig for foreldre, lærere, alle andre å oppdage. Dessuten så den også vanskelig å fortelle om. Det vet vi jo, ikke sant? Veldig få forteller om det. For et par uker siden så leser jeg på side. Første året på videregående. Åh, jeg blir så tørr i munnen, jeg er så ivrig. Første året på videregående mistet jeg de nærmeste vennene mine over natten. Når jeg leser, så må jeg innrømme at det tok sånn. Åh ja, det helt bokstavelig det her, og det var over natten. Over natten. Ikke en talemåte. Hun skriver videre. Det var nok den lengste natten i mitt liv. Vennene mine lagde nye grupper hvor jeg ikke var med, men det var jo ingen som la merke til dette utenom meg. Hva kunne jeg si? De slettet bilder av meg. For noen uker siden så oppstod det en krangel mellom meg og moren min. Du, tusen takk. Takk. Oppstod en krangel mellom meg og moren min. Ikke på sosiale medier, men på gammeldags digitalitet som SMS. Og jeg tror at jeg fikk noe av den samme følelsen som den jenta hadde med hva kunne jeg si, for at jeg ville fortelle mannen min hvor utrolig teit jeg syntes at min mor hadde vært. Men så ble det eneste jeg kunne være sånn, nei, og så skrev hun, og da skrev jeg, men da skrev hun. Så jeg klarte ikke engang å huske sammenhengen, forløpet i det, så jeg greide ikke å gjøre rede for denne her saftige dustekrangelen da, som jeg hadde så lyst til å fortelle om. Hvis dette her hadde vært en real life krangel, så hadde jeg jo hatt liksom, da hadde jeg hatt et åsted, jeg hadde hatt noe å huske det ut fra, kunne ha sagt liksom sånn, at sånn, nei, hun kom inn, og så bare slapp hun handleposen i gulvet med sånn, åh, nei, stresset, Trine. Og så sa jeg sånn, åh, du stresset? Så hun, nei, du? Da hadde jeg liksom, jeg hadde husket, jeg hadde hatt et åsted, synsintrykk, ansiktsuttrykk, jeg hadde husket det, jeg hadde hatt en historie. Samme hvor oppdatert en forelder på å forstå og dekode liv på sosiale medier, så merker jo jenta fra side at hun ikke har en historie som forteller om hvorfor hun plutselig venneløs, når alt hun kan si at de slettet bilder. Man trenger en historie hvis man skal fortelle om ting som skjer med henne i livet. Og det å ha en historie, det hjelper en også til å forstå det selv. Veldig få forteller om utestengelse på sosiale medier. Det ikke rart, for den både vanskelig å få øye på, og vanskelig for en selv å sette ord på. Jeg synes det viktig at vi som voksne som her nå, det vel nesten alle, ikke så, jeg vet ikke om jeg skal si ydmyk eller knefallende, eller hva, at vi tenker at det vi som for gamle og ikke skjønner utviklingen. For det var ikke sånn som det her når dagens 20-åringer var barn en gang.
Så nytt det. Så vi skal ikke være for innvikt her. Jeg leste da på barnevakten en ekspert som sa «Jeg vil anbefale foreldre å være forsiktig med å prate med ungdom om sosiale medier som om det en motsetning til det virkelige livet. For barn og unge sosiale medier det virkelige livet. Det kun vi som født før inntoget av denne teknologien som differensierer mellom et sosialt liv på et fysisk og digitalt plan.» Jeg skjønner hva jeg mener. Men da snakker vi altså om en virkelighet til. Barn klare for en virkelighet til? Eller det nok med denne ene fysiske i noen stakkels år her på jordkloden før man liksom adder en til da? Mye ved de sosiale mediene så visuelt. Bilder, videoer. Det gjør jo at man veldig ofte bare kan si noe om hva folk har på seg, hvordan de ser ut. Jeg kjenner mange pene jenter. Tilfeldige kommentarer på et av bildene til en av dem. Beauty, du så nydelig, olala, wow, lekkert, og så videre, og så videre. Skjønner greia? Dette her, det et voksent menneske som har fått sitt solide nettverk og sin egen grunnmur, og som antagelig tåler det veldig greit om man ikke får like mange kommentarer på det neste. Men hvordan det for barn? Eksperter foreslår da at barn kan lage grupper når de bare får være venner med hverandre. Det ivaretar riktig nok nettvettet, men det på ingen måte et skydd mot at man begynner å iscenesette seg selv i en jakt på oppmerksomhet og likes. Som barn så man jo også da ekstremt opptatt av sammenligning. Hvor mange is spiste du på 17. mai? Hvor mange Star Wars-filmer har du sett? Og forskjellen, altså hvor mange likes og kommentarer fikk du på din siste snap? Forskjellen på 11 og 8 for barn helt vesentlig. Den kjempestor. Og på sosiale medier så det da ikke barnets fotballkort eller Pokémon som kommer dårligere ut enn de andre. Det kan være et bilde av barnet selv. Hva om vi nektet dem å sette seg selv i den sårbare situasjonen? Men så kan også det motsatte skje. Datteren til en venn av meg, hun laget en video på Musical eller TikTok som plutselig fikk 20 000 visninger. Så hun ble bare ut av det blå en liten slags superstjerne, men hva skal en 11-åring gjøre med det? Altså skal hun prøve å liksom øke eller holde på? Hva gjør hun? Ikke det et litt sånn, eller slå seg selv, ikke det et rart fokus for en 11-åring å ha? Mange eksperter de samles rundt rådet om at vi bør se an barns modenhet når vi vurderer om de skal få sosiale medier. Når man moden nok til dette her? Burde ikke vi voksne gi barna en sjanse til å finne ut litt om hvem de selv først, før liksom tomler opp og ned skal fortelle dem det? Sånn som jeg snakker nå, så virker det som vi ikke har aldersgrenser på sosiale medier i det hele tatt. Men det har vi jo. Men de jo i realiteten bare veiledende opp til foreldrene å bestemme om barna skal få sosiale medier før de gamle nok. I 2019 så føler jeg likevel at samtalen rundt digitaliteten i ferd med å endre seg litt. Akkurat som det ikke lenger ytterliggående å hevde at noen klimaendringer menneskeskapte, så begynner store deler av den offentlige samtalen å ta til orde for at smarttelefon og sosiale medier avhengighetsskapende. Andre tillatte, men avhengighetsskapende stoffer som tobakk, alkohol, har absolutte aldersgrenser. Man bryter dem, men aldersgrensen absolutt. Det helt ukontroversielt. Det fungerer i alle fall noen grad, eventuelt stor grad, men det ikke sant? Det holder ikke med en lapp hjemmefra om at du får lov til å kjøpe røyk for mamma. Det går ikke. Men når det kommer til sosiale medier, så mener eksperter fra ombuder og andre smarte steder at jo, det sånn det skal gjøres. Da kan du ta med lapp fra mamma. Sånn. Det greit. Kan kjøpe det. Men altså, de mener også at det veldig viktig å høre hva barna selv mener om aldersgrensene. Og så må vi prøve å bli enige med dem. Og vi må prøve å bli enige med de andre foreldrene. Det selvsagt et ideelt mål å klare å bli enige med barna sine. Jeg har to. Det ikke alltid det går. Noen må gi seg, eller den andre parten må bare kjøre over. Jeg foretrekker at det jeg som kjører over, ikke de barna. Men hvis man vender seg da til ekspertkoret i denne situasjonen her, da får man blant annet høre at det veldig viktig å ikke gå inn i samtalen som en autoritet. Nei.
Altså, jeg skjønner hva du mener. Man skal snakke sammen og ha en sånn god dialog og sånn. Men når det kommer til stykket, så det da jeg, og ikke mine barn på 6 og 9, som skal være den autoriteten. Jeg må få sette ned foten. Jeg har til og med kommet over en henvisning til barnekonvensjonen i spørsmålet om sosiale medier. Det synes jeg var veldig gøy. Barnekonvensjonen gir barn og unge rett til å si sin mening og bli hørt i alle saker som handler om dem. Det kan være kjempefint i veldig viktig i utrolig mange spørsmål. Men altså, hvis det her tilfellet når det kommer til sånne ting, da har jaggu altså samfunnet, myndigheter, foresatte, har begått meg store uretter opp igjennom. For det ingen som noensinne spurte meg om hva jeg syns om at jeg ikke fikk lov til å gå på byen og drikke øl før jeg var 18. Ingen spurte. Hvis noen hadde spurt, så skulle jeg fått høre altså, at jeg ble isolert fra venner som hadde falsk legg eller så gamle ut. Det sakket min personlige utvikling fra barn til voksen. Og det var til og med altså sånn tilfellig forbipasserende dørvakter på gata som hadde mage til å nekte meg å komme inn. Altså FN, UNICEF, hører dere, eller? Det begått meg store uretter her. Men jeg veldig glad for at vi blitt klokere. I dag så har vi jo da et knallstert plussbegrep som ganske så effektivt blåser bort de aller fleste innvendinger. Digital kompetanse. Nåde den som vil legge ned noe som kan minne om en fartstump for de oppvoksende slekter på det området her. Da snakker man bjørnetjeneste eller baklengs inn i fremtiden med en gang. Men altså, tror folk på alvor at å vente med sosiale medier til du er, la oss si da 13, at det gjør barn til en dårligere digital bruker senere i livet, er de på ordentlig bekymret for det? Altså, at du våger en påstand, det eneste man frarøver barnet er muligheten til å bli YouTube-stjerne på barneskolen. Før sommeren så skrev jeg to Tante Sofie-innlegg i Aftenposten, som handlet om barn og sosiale medier. Der spurte jeg om vi voksne redde for å si nei til barna, og jeg luftet et veldig mildt virkemiddel, som var at barneskoler kunne gått ut og sagt at vi ønsker ikke at våre elever på sosiale medier, og ytret en holdning kort og godt. Dersom man kunne skylle på skolen, sagt at skolen vil at du ikke skal være det, jeg foreslår, jeg vil at vi skal forholde oss til det, da tror jeg at flere ville holdt igjen. Jeg mener ikke at skolen skal trå til overalt der foreldre synes at oppdragelsen blir for vanskelig, men dette i skolens egen interesse. Sosiale medier en del av det sosiale livet, og påvirker det daglige livet på skolen for både elever og ansatte. Lærere kan fortelle at de bruker masse arbeidstimer på å rydde opp i problemer som direkte knyttet til barnas liv på sosiale medier. Og ytre en holdning, det krever ingen håndhevelse fra skolens side, det en ytterst enkel sak å gjøre. Og de som absolutt vil at Boden skal ha på Snapchat eller et eller annet, kjør på. Men på barneskoletrinnet så da majoriteten av elevene under anbefalt aldersgrense. Det helt naturlig at en barneskole stiller seg bak disse. Noen har antagelig gjennomskuet meg. Jeg synes at mitt eget forslag alt for svagt. Men jeg prøvde bare å få folk med meg, for jeg hadde hatt en veldig uheldig opptreden på et foreldremøte. Men dette her, det støter ingen. Det kjapt gjennomførbart, krever ikke politikk, alle trenger ikke være enige. Og jeg tror det kunne være en hjelp sånn i starten, for det der vi er i starten. Og så får vi tenke, snakke, lære videre, men la barna under 13 få litt fred. Jeg vil avslutte med å gjenta min 16 år gamle favorittekspert. Kraftlinje. Jeg ønsker nok mer at voksne og myndighetene skulle ha satt bedre og strengere grenser da jeg var yngre. Yes. Takk. Du skal få med deg denne, Ane. Takk. Og takk for forfriskende innlegg. Og så må jeg si at jeg leste et intervju med deg i går hvor du sa at du på toppen av livet og at alt annet nå kan bare medføre at det går nedover. Bestemmer. Men jeg håper du skjønner at dine perspektiver inn i denne forsamlingen viktige og ikke byr på noe personlig nedtur, men en opptur for oss som her og litt å tenke på som vi absolutt skal ta med oss. Særlig jeg som jobber i UNICEF og FN. Så jeg tar hintet. Tusen takk. Neste mann ut selveste direktøren i datatilsynet, Bjørn Erik Thon. Og at jeg sier selveste, det ikke tilfeldig. Det mange her som kjenner han og sikkert har hørt han før. Men datatilsynet altså både et tilsyn og et ombud, som dealer med viktige ting, som berører mange av oss, og også barn.
Og nå skal han rett og slett forklare oss noe svært mange voksne lurer på og har alt for lite greie på. Hva det faktisk betyr at det finnes en 13-års aldersgrense i sosiale medier, og ikke minst hvordan den skal håndteres. Og det synes jeg en fin oppfølging etter Ane sitt innlegg. Vær så god, Bjørn Erik. Tusen takk. Hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg komme hjem og fortelle kona mi at i dag har jeg drukket av samme glass som Arne Dahl Torp? Jeg kan ikke la være. Takk for innlegget, og takk for vannet. Du hadde til og med fått kaldt vann, det var mer enn jeg fikk. Det gis jo en beskrivelse her, blant annet av hvordan det er å oppleve at man bare får to hjerter. Jeg får litt samme følelsen når jeg på 50-årsdager, faktisk. For jeg nå 55 år, veldig, veldig snart, så jeg har vært igjennom mange 50-årsdager. Ikke min egen, for jeg nektet å feire min 50-årsdag av skrekk for at ingen skulle gi meg hverken hjerter eller taler. Men jeg sitter jo der og hører på folk får 15-20 taler om hvor flinke de er til å lage mat, alle toppturer de er på, alle reiser de er på. Så går jeg sammen med kona mi, og hva gleder vi oss over? Jo, at vi har drukket av samme vannglass som Arne Dahl Torp. Og vi føler oss som ganske fattige mennesker. Så selv i den digitale verden så finnes det faktisk mulighet for å føle seg veldig liten, selv om man begynner å bli ganske voksen. Barn og unge og personvern er et veldig aktuelt tema, som vi vet alle sammen. Men samtidig, når vi ser på dette historisk, så er det et veldig nytt tema, og det var jo Ane også inne på. For vi må huske på at vi er i de sosiale medienes barndom til de grader. I går fylte Facebook 15 år. Jeg har vært på nyheten i dag tidlig, og da fortalte de til og med at de hadde spilt bursdagssang for Facebook på NRK. Det synes jeg kanskje var litt drøyt. Men hvis vi ser på 15-åringen Facebook for 15 år siden, så var den helt fullstendig eller diametralt annerledes enn det den er i dag. Og dessuten så er jo, og nå vet jeg det er en representant for Facebook til stede her, og du er sikkert uenig med meg, men Facebook er jo noe for gamliser. Det er jo ingen unge som er på Facebook lenger. Nå begynner ungdom å bli venner med barna sine, nei, med de voksne på Facebook, fordi de ikke legger, foreldrene sine på Facebook, fordi de ikke legger ut noe der lenger. Og hvis vi går 15 år fremover i tid, til 2034, hvor står vi da? Ja, jeg er sannsynligvis pensjonist, jeg har barnebarn. Hvordan de barnebarna opptrer på sosiale medier, om det finnes et Facebook, hvordan det kommer til å se ut, hvilken vei retning ut dette har tatt, det vet vi selvfølgelig ikke. Og aldersgrenser? Jeg tror ikke vi diskuterer det da. Jeg tror vi har forhåpentligvis fått den sosiale kompetansen som flere har snakket om, og som jeg er helt, helt enig i. Og Ane begynte også med å si, vi vet jo egentlig ikke helt hva vi holder på med. Og jeg er jo helt enig. Vi vet jo ikke hva slags sosialt eksperiment vi nå slipper milliarder av barn og voksne ut på, hvor vi har kanskje 10-12 års erfaring. Vi vet ikke helt det. Og som en siste refleksjon, for 15 år siden, da, for å gå tilbake da Facebook ble født, så var jeg forbrukerombud. Og omtrent på den tiden så ble diskutert helt seriøst om vi skulle ha et forbud mot mobiltelefonbruk for barn under 13 år. Både fordi det var kjempefarlig, og fordi visst nok barnehjernene blir grillet. Nå er det ikke så mange som snakker om strålefaren lenger, men det var helt seriøst diskutert. Og jeg var blant dem som den gang var i hvert fall åpen for å vurdere et sånt forbud. Daværende statssekretær Synnøve Solbakken, Solveig Solbakken, unnskyld. Ja, jeg hørte det var et eller annet som ble gærent her. Jeg tror faktisk Synnøve Solbakken hadde vært helt enig også. At dette var noe som burde vurderes. Men tanken på det nå, at vi liksom skulle ha et 15-årsgrense eller 13-årsgrense på at man skulle få lov til å bruke en mobiltelefon, er jo egentlig ganske absurd. Og jeg skal straks si litt om hvorfor disse korte refleksjonene sånn helt på starten, da, om hvor vi står nå, når vi snakker om aldersgrense på sosiale medier.
Men jeg har lyst til å bare trekke fram noen ting, både fra det nye personvernregelverket, men også fra noen aktuelle saker som Datatilsynet har behandlet de siste årene, som gjelder barn og sosiale, nei, barn og unge og personvern. Et trekk som vi har sett, det at flere saker dreier seg om ulike typer for sporing og overvåkning av barn. Vi har hatt GPS som lå i ranseren til ungene, sånn at de kunne spores og vite hvor barn var. For omtrent et år siden så rullet og gikk en veldig stor sak som dreide seg om smartklokker, solgt som et trygghetsprodukt. En liten, fin klokke som barn kunne ha på seg, eller en stor, stygg klokke, kan vel kanskje noen også si, sånn at man kunne se hvor barna var, en trygghetsklokke. Og den veldig interessant egentlig, fordi den tok vi opp til behandling, og det første gang vi tok opp en sånn sak og stilte spørsmål om hva slags data er det egentlig som behandles i den klokka. Og når jeg sier data behandles i den klokka, så høres det sånn ganske kjedelig ut, men det utrolig mye data som genereres når et barn beveger seg rundt. Hvem det som skal se de dataene? Skal de kunne peiles hele tiden? Og ikke minst så var den informasjonen som ble gitt til barn og voksne om hva denne klokka egentlig gjorde, alt for dårlig. Og så fokuserte det på et annet problem denne saken, nemlig at dette var et trygghetsprodukt som ble solgt til barn som sannsynligvis bor i aller tryggeste landet i hele verden og vokser opp. Og så pekte det også på at det foreldrene som bestemmer over barna sine, og det innebærer, og det kan man jo like eller ikke like, å ta gode beslutninger på vegne av barna sine, og ta dårlige beslutninger på vegne av barna sine. Og jeg i hvert fall sånn at i den jobben jeg har nå, og for så vidt også den jobben jeg hadde før, selv om jeg var kanskje litt sånn strengere da, så skal man være litt forsiktig med å prøve å bestemme alt for mye over hva foreldre skal være, gjøre med barna sine. Og så det et annet grunnleggende problem med dette, og det at foreldre må gå foran som et godt eksempel. Og det vet jeg at alle sier at man skal gå foran som et godt eksempel. Det sånn at når jeg hører jeg har snakket om at foreldre skal gå foran som et godt eksempel i 18 år snart. Jeg blir dårlig når jeg hører jeg si det. Men det jo sant da. Og du går ikke foran som et godt eksempel for å lære barna dine om godt personvern hvis du har en GPS-klokke hvor du kan spore opp ungene dine. Det liksom kontraproduktivt. Det noe som heter det? Noen økonomer her? Det heter i hvert fall et eller annet veldig fint. Det slår i herd det å fortelle at du skal respektere andres personvern når du ikke respekterer barnas personvern selv. Jeg synes det utrolig viktig at barn skal kunne ha en hemmelig kjærest. Eller at de kan sitte hjemme og se, eller på vei på skoleveien og se på en frosk som hopper, eller meitemark, eller maur, eller hva det måtte være, og så komme litt grann sent hjem. Det synes jeg kjempeviktig. Hvor mye tid har jeg brukt nå, Thomas? Ja, så bra. Da har jeg 10 minutter igjen omtrent. Nei, jeg har kanskje ikke så mye. Ja. Ja, jeg tror jeg går tilbake til utgangspunktet som er aldersgrenser. Bare også nevne på denne forordningen som kommer. Den er veldig fin, skal jeg si dere. Og det høres veldig kjedelig ut å snakke om en forordning. Men det da et regelverk, ikke sant, som regulerer blant annet hva slags informasjon barn skal gis. Hvordan budskap skal rettes mot barn hvis det markedsføring, dersom man skal ha en tjeneste som retter seg mot barn, så skal informasjonen utformes på helt spesielle måter, og det blant de tingene som står i denne forordningen. Så jeg vil si at personvernforordningen, som den styrker barns rettigheter sammenlignet med det som ikke i dag, for den gjelder, men frem til 20. juli. Så tilbake til aldersgrenser. Og jeg snakket om aldersgrenser på mobiltelefoner på begynnelsen, og at vi gjerne ville ha en lovregel om at man ikke fikk lov til å ha mobiltelefon hvis man var under 13 år gammel. Men hvis den hadde blitt innført, så ville jo det selvfølgelig vært en håpløst utdatert lov i løpet av ganske kort tid. Det hadde vært umulig å håndheve det. Det hadde vært veldig lett å gå rundt den. Nå loven en verdimarkør. Den sender signaler, så man skal ikke liksom kimse av lovgivning. Men det må være sånn at lovverket praktiseres og loven skrives sånn at den noenlunde synkron med sånn som virkeligheten er. Så det jeg helt enig med Inga. Vi må ha et lovverk som liksom henger med. Og derfor så dette et område som fryktelig vanskelig å lovregulere. Altså alt som har med teknologi å gjøre, og spesielt når teknologien utvikler seg så ekstremt raskt som det den gjør, så det å lovregulere vanskelig.
personvernforordningen, for å snakke om den igjen, jo en, på en måte en slags rammelov. Altså den stiller opp en del rettslige standarder som kan leve over tid. Den gamle personopplysningsloven var fra 2000, og den klarte å jobbe ganske bra etter den i 2017. Eller 2018, mener jeg, selv om det var da virkelig at ikke engang de sosiale nettsamfunnet fantes når den ble laget. Og forordningen, den sier jo veldig klart det, at barn skal få lov til å bestemme selv etter at de er fylt 13 år. Selvbestemmelsen har de fra det tidspunktet, og hvis de er yngre, så må foreldrene gi samtykke. Det er veldig kort, litt sånn juridisk omsatte som står der. Og så vet vi da, som vi har fått presentert flere ganger i dag, at 75% av barn mellom 9 og 12 år er på sosiale medier, og 80% av jentene. De aller fleste nettsamfunn, de opererer med en 13-årsgrense, og så er det jo innrettet slik at man ikke kan registrere seg som 13-åring. Og det betyr at barn lyver på alderen, eller sånn som tallene ble vist fram i dag også. Foreldrene gir en slags muntlig tillatelse, de inngår en slags ond allianse mellom barn og foreldre, at du skal få lov til å komme hit, selv om du er under 13 år. Det er en uheldig situasjon. Nå er grunnen til denne regelen, og det er flere grunner til at man har satt dette taket på 13 år, men det er jo fordi at foreldre skal få lov til å bestemme over barna sine. Og det er jo helt enig at de skal få lov til å gjøre. Og det er de sosiale nettsamfunnene som også må bidra til at foreldre kan få lov til å være med og bestemme for barna sine. Og en annen viktig grunn til at man har en aldersgrense, og så har man mulighet til å samtykke, hvis man ikke har det, er å skape arenaer for disse foreldre-barn-samtalene, som er så utrolig viktig. Og det handler jo om digital kompetanse, ikke sant? Det handler ikke om at vi gir barna våre en SMS, nei, unnskyld, en overvåkningsklokke som de har på armen sin, som de skal overvåke dem. Det er ikke å lære barna god sosial kompetanse, men det er å snakke med dem om hva som er bra med sosiale medier, hva som er dårlig med sosiale medier. Og jeg har hatt som et mantra hele tiden at det... Altså det, jeg tror, jeg har, nå snakker jeg som, dette er svogersosiologi, ikke sant? Jeg har oppdratt to barn, som er selvfølgelig verdens flotteste barn. Nå er de riktig nok veldig store, disse barna, og veldig høye, men de er nå likevel barna mine, da. Men jeg har alltid ment at det å oppdra barn i dag ikke er så innmari forskjellig med det å oppdra barn når jeg var guttunge selv. 3 minutter, det går bra. Det handler om å bry seg. Det handler om å spørre, vise interesse, snakke med ungene sine. Og det er ikke noe annerledes enn i dag. Verden var full av fare før også, og jeg legger på, undervurderer på ingen måte at det er noen helt, helt nye trusler som du snakker både varmt og engasjert og skremmende om, Inga. Men en del av disse tingene, det å oppdra unger, det handler veldig mye om å være en trygg og god og nær forelder som snakker med barna sine, og som viser interesse for hva de gjør. Og min erfaring, og det tror jeg veldig mange, og jeg håper jeg ser noen nikk rundt i salen nå, når barn er ganske små, da er de mye mer mottakelig for foreldresamtalen enn når de er 13 eller 14 år. Altså den alderen som er opp til da, det er da man kanskje kan... Altså det blir vanskeligere og vanskeligere å få unger til å forstå hva som er riktig og galt, fordi at andre enn foreldrene... Du er ikke helt i foreldrene dines liv lenger. Nei, unnskyld, i barna dines liv, når du er 14 år gammel. Ikke sant? Da er den tidslommen, den er... over. Så det er veldig viktig at man har disse samtalene så tidlig som mulig. Derfor så er det en sånn beinhard håndheving av denne 13-årsgrensen. Tror ikke jeg nødvendigvis er så lurt. I dag så er det sånn at man behandler jo i de sosiale mediene data for unger under 13 år med viten og vilje, uten å gjøre noen ting med det. Jeg vet ikke hvor mange prosent av de som er på Facebook, men i Snapchat og Instagram er det sannsynligvis sånn som 80% av de, nei, ikke 80% av de som er der, men 80% av barn og unge er altså på disse sosiale mediene. De sosiale nettsamfunnene vet om det, men de gjør ingenting med det. De gjør ingenting for å forsøke å lage ordninger, sånn at man kan få foreldresamtykke for eksempel, eller på andre måter klarer å få det til sånn at man kan skape gode, fine ting for samtalen mellom barn og foreldre. Og det er en oppfordring som vi går ut med i dag, at de må legge til rette for det. Det er egentlig et krav, mener jeg, som vi kan stille, at det må de gjøre. At de ikke bare kan lukke øynene for noe som er en realitet, når vi vet hvordan realiteten er.
Og så er det sånn da, at det er foreldrene som kjenner barna sine best. Og det er så veldig mange ting som teller inn i vurderingen av om man skal la de begynne å bruke sosiale nettsamfunn, og hvor gamle de skal være. Interesser, eldre søsken, klassemiljø, sosial kompetanse, for å nevne noe. Og så er det flere, og det skal være det siste jeg sier. Jeg er så enig i at vi må skjønne mer om hva som egentlig skjer. Og der tror jeg alle vi som skal sitte og snakke om dette kommer til å ha en unison enighet om at det må vi gjøre. Vi må også vite mer om hva slags skadelig påvirkning dette kan ha for barna våre. Jeg er helt, helt 100% med på den diskusjonen. Vi må legge til rette for at foreldrene kan bestemme på ordentlig. Vi aner faktisk ikke hva som skjer. Jeg er helt enig med Ane i det. Også en samling i bånd, Inga. Det er i hvert fall ikke noe problem å få med oss på det. Nå vet jeg ikke om mitt glass er like populært å drikke som Ane Tolp sitt, men neste taler har i hvert fall mulighet. Takk. Vær så god, Bjørn Erik. Jeg gleder meg til den panelsamtalen etterpå. Jeg ser for meg at det kan bli ganske friske utspill i den samtalen der. Jeg kom på noe når både Ane snakket og Bjørn Erik snakket. Jeg har to døtre selv, og da den eldste omsider skulle få Facebook, da hun ble 13 år, så var det nærmest en sånn seremoni hjemme hos oss, høytidelig tidlig om morgenen på 13-årsdagen, hvor vi tente lys og logget på Facebook, og det var det egentlig noe fint ved, synes jeg. Og hun hadde faktisk en stolthet rundt at hun var en av de aller siste i klassen som kom på det, fordi vi jugde ikke på alderen hjemme hos oss. Så hun følte egentlig at det var litt tøft å ikke være en av de som jugde, og det er kanskje også noe å ta med seg, at det finnes kanskje muligheter når det gjelder å få barn til å forstå at det er enkelte ting det går an å vente med. Men nå skal vi over til et annet tilsyn, som egentlig er et av mine personlige favoritttilsyn, og det høres kanskje litt nerdet ut, men det er faktisk sant. Det er det, fordi medietilsynet er en viktig bidragsyter når det gjelder å bringe innsikt i barn og unges liv, digitale liv, spesielt gjennom barn- og medierundersøkelsen, som nærmest er en bibel for oss som jobber innenfor dette feltet, og som vi ofte refererer til og henter mye kunnskap fra. I tillegg har de også mange andre ressurser tilgjengelige for oss, og dette Trygg Bruk-nettverket som også har blitt viktig. Derfor så er det en glede å ønske direktøren i Medietilsynet, Mari Velstand, velkommen opp hit. Og vi gleder oss til å høre hva dere tenker om aldersgrenser og hvordan vi skal forholde oss til dem. Vær så god. Takk skal du ha. Hyggelig å høre at vi er noens favoritttilsyn. Jeg må innrømme at på hjemmebane er det ikke helt sånn. Jeg har en 11-åring og en 13-åring hjemme, og de syns nok det var atskillig morsommere å ha en mamma som jobbet i NRK enn i Medietilsynet. For som min 11 år gamle datter sa om dagen, «Mamma, hvis du hadde jobbet et annet sted, så hadde jeg også hatt Snapchat». Så hun er altså da enda ikke på. Det vi snakker om i dag er et viktig tema for oss i Medietilsynet, og det går på mange måter rett inn i vårt samfunnsoppdrag. Vi skal jo bidra til å oppfylle de overordnede målene som staten har på mediefeltet. Det er store og viktige begreper som ytringsfrihet og demokrati, og to av de områdene som vi er aller mest opptatt av er på den ene siden å bidra til å tilrettelegge for at vi har et godt mediemangfold, og så handler det om det som vi snakker om i dag, nemlig det vi kaller kritisk medieforståelse. Og i bunn og grunn så handler jo det om at vi som mediebrukere er i stand til å bruke det medieinnholdet som vi eksponeres for, at vi forstår det, og at vi også kan ha en kritisk tilnærming når det er nødvendig. Sånn? Nei? Nei, jeg må ta den ut. Da ble det dagen med en øredom. Det går fint, det. Og det med kritisk medieforståelse er kanskje aller viktigst for barn og unge. Og da handler det jo om at det ikke er noe som er medfødt. Altså det å lære seg teknologien er vel det minste problemet. Men det å lære seg hvordan man forholder seg til ting som kan være krevende, vanskelige, når det er greit å si nei, og ikke minst hva man gjør hvis man selv har gjort noe som er dumt, det kan fort skje,
uansett om vi som foreldre har snakket aldri så mye om det, eller hvis man blir utsatt for noe ubehagelig. Så det en utrolig viktig oppgave som mange av oss må ta del i. Så det sånn, som flere har snakket om allerede, at barn og unge i dag de i aller høyeste grad påkoblet. De digitale. Vi vet at allerede ved 9 års alder så har de aller fleste mobil. Og rundt halvparten de bruker mobilen til ymse ting i 2 timer eller mer hver eneste dag. Og vi ser noen kjønnsforskjeller. Det sånn at det flere gutter enn jenter som bruker tid på dataspill. Og på den andre siden så jentene mer aktive på sosiale medier. Og nettopp når det gjelder sosiale medier, så ser vi at, som dere ser på grafen her, når vi kommer opp i 13 års alder, så alle på. Men det jo sånn at det begynner jo før det. Og det faktisk, hvis vi ser på tallene i alderen 9-12 år, så 3 av 4 barn allerede da på sosiale medier. Litt kjønnsforskjeller her også, noen flere jenter enn gutter, 8 av 10 jenter, 7 av 10 gutter, men altså 3 av 4 totalt sett. Og det ble også nevnt her tidligere, Snapchat ikke overraskende den mest populære kanalen. 62% på Snapchat, og så det noe færre på Instagram, og Facebook ser vi, som du var inne på også, at det nok ikke der de yngste barna mest aktive. Og så det dette med aldersgrenser, som for mange vanskelig. Og vi får ikke så sjelden henvendelser til oss, og vi vet at andre, som for eksempel barnevakten, også får det, med et ønske fra foreldre om at ting skulle være enklere. Kan dere ikke bare si at det skulle være slik eller sånn? Altså, mange ønsker en hjelp til dette. Og da egentlig vårt svar at dessverre, men her det ikke svart-hvitt. Dette komplekse problemstillinger, og foreldrene må ta og spille en viktig rolle. Det jo sånn, skal ikke bruke så mye tid på det, men denne aldersgrensen på 13 år, det handler jo om at hvis barn skal være på sosiale medier før de 13 år, så må de ha samtykke fra foreldrene. Og det ikke sånn som en del kanskje tror, begrunnet i at barn kan bli utsatt for skadelig innhold, men det fordi at det ikke lov å samle inn og bruke barns personopplysninger før de 13 år uten at foreldre har gitt sitt samtykke. Og da det, som jeg skal komme litt tilbake igjen til, mener vi, en utfordring at det så få av de som tilbyr tjenester på sosiale medier som har gode løsninger for foreldresamtykke. Uansett så kommer vi ikke bort fra at foreldre viktige i denne sammenheng. Barn forskjellige. Man kan kimse av begrepet modenhet, men uansett så det sånn at det foreldrene som kjenner sine barn best. Og det å både snakke med barna og gjøre vurderinger sammen med barna viktig. Og så det selvfølgelig sånn at det vi som mor eller far som til syvende og sist må ta den beslutningen. Det som gledelig, og som vi ser av en helt ny undersøkelse som vi har gjort i Medietilsynet nå blant foreldre, at både kunnskapen og bevisstheten hos foreldrene ser ut til å være i positiv utvikling. 9 av 10 foreldre, sier en undersøkelse vi har gjort nå i år, at de snakket med ungene sine om hvordan de skulle forholde seg før de slapp løs på sosiale medier. Og halvparten sier at de har inngått en eller annen form for avtale med sine barn. Det kan være om hvilke apper de skal være på og ikke, hvordan de skal forholde seg til dette med venneforespørsler, og så videre. Det også en stor bevissthet rundt at dette med personvern årsaken til 13-årsgrensen, men vi ser også at nesten like mange faktisk tror at grensen også henger sammen med dette med innhold. Hvorfor får barn under 13 år tilgang på sosiale medier? Når vi spør foreldrene om det, så den viktigste årsaken, nesten 8 av 10, sier da at det fordi at barnet ville det selv. Og vi ser også at en annen viktig årsak dette med å ikke være utenfor i vennegjengen. Over 40% svarer det. Sånn at det ikke noe tvil om her at det et press om at alle andre, og da vil også jeg. Og så det også da nesten 6 av 10 som sier at jo, vi har gjort en vurdering. Vi mener at vårt barn modent nok for dette.
Hva gjør vi? Og det ikke noe fasit svar på det, og jeg tror heller ikke at én ting nok. Det mange ting vi må gjøre, og vi mange som må jobbe sammen. Og det gjør vi også. Vi kan sikkert helt sikkert også bli flinkere til det. Veldig glad for inviten fra Barneombudet I dag. Men vi noen flere som blant annet har jobbet sammen om en veileder til foreldre. Medietilsynet, datatilsynet og utdanningsdirektoratet står bak den. Den har dere fått her I dag. Og det viktigste med den egentlig både å forklare litt rundt dette med aldersgrenser og foreldresamtykke. Noen tips til hvordan man kan snakke med barna, hvilke temaer man bør innom, og noen råd om både dette med sikkerhetsinnstillinger, og ikke minst også, hvis noe skjer, hvor det man da kan be om hjelp. Så vi opptatt av, og det har vi jobbet sammen med datatilsynet om, at de aktørene som tilbyr tjenester på sosiale medier også må ta et ansvar. Ja, foreldrene viktig, men de som tilbyr tjenester, de må også forholde seg til at det barn under 13 år som på deres plattformer. Og dette med foreldresamtykke, det jo der av en grunn. Men hvis du som foreldre da vil gi det samtykke, så har du ingen måter å gjøre det på I dag. Og det ingen form for alderskontroll, som betyr at ok, da løsningen jeg har hvis jeg vil at min 11 år gamle datter skal få komme på Snapchat, at jeg sier at hun eldre enn hun Og det jo uheldig på flere måter. Så vi mener at aktørene bør ta et større ansvar for å sørge for at det gode løsninger for foreldresamtykke. Og så det sånn at vi har ikke alle svar. Derfor det viktig at dette temaer som vi snakker om I ulike sammenhenger, både ulike ekspertmiljøer på tvers, at skole- og utdanningssystem koblet på, og ikke minst også at vi lytter til barn og unge. Vi gleder oss til å høre hva noen av de skal si senere I dag. Jeg hadde noen av dere også med, vi var sammen I går og diskuterte dette på TV2. Det viktig å ta barna med I diskusjonen, ikke minst for å få høre hvordan oppleves det. Og vi vet jo at det både på godt og vondt, det har vi hørt en del om her I dag allerede. Vi har fra Medietilsynets side tidligere ved flere anledninger tatt ordet for at det behov for en nasjonal strategi på dette feltet. Vi tror at det står ikke på vilje til å engasjere seg eller til å ta tak I disse tingene, men det viktig også at vi på myndighetsnivå klarer å koordinere oss på en god måte og få dette til på tydeligvis. Så vi ser frem til å jobbe sammen om gode tiltak fremover for å bidra til en trygg digital hverdag for barn og unge. Du skal også få med deg. Ta stafettpinnen og drikke glasset ditt. Da, Bare det ene tar det andre, altså, det morsomt. Vær så god, Mari. Takk for et godt innlegg. Ja, vi haster videre I programmet vårt, og mannen som dere skal få møte nå, han faktisk en tidligere nabo av meg, ikke at det så interessant for dere, og han ikke kjent for den gang heller. Men det han ganske kjent for, I hvert fall I skoleverden, det å være en digital superhelt, rett og slett. Han kjent for å ha en helt unik forståelse og innsikt I barn og unges digitale verden, men kanskje aller mest for måten han selv bruker digitale verktøy på I undervisningssammenheng. Og alle som følger Simen på Twitter, de vet at han en sitatmaskin. Og mitt personlige favorittsitat «Jeg lever etter regelen om at jeg må ha tilbrakt like mye tid I det digitale rom som I idrettssalen for å ha talerett». Det et utrolig godt sitat. Vær så god, Simen Spurkland. Takk skal du ha. Det noe drikkbart? Takk for invitasjonen. Jeg står jo her da som lærerperspektivet. Jeg tilbringer jo hverdagen med deres barn. Ofte så ser jeg ungene deres mer enn dere ser dem selv. Og står her for å fortelle om da de siste 6 årene med erfaring, hvor jeg har hatt en-til-en dekning med iPad I klasserommet. Og den, hvis jeg skulle hatt en samtale med meg selv I 2013, da jeg startet med iPad 1-til-1, med dagens 2019-utgave av Simen, så ville ikke 2013-utgaven skjønt hva jeg drev med I dag. Så jeg her for å tilby da, dette perspektivet som etterlyses, og hvordan vi jobber med dette I hverdagen.
For vi samfunnet som alle vi en del av, i det som kalles den fjerde industrielle revolusjon. Først så var det damp. Alle kjenner til Spinning Jenny. Husker til meg omtrent når det var, antar jeg. Så kom elektrisitet, så kom automatisering, og så vi den fjerde nå, som kalles da for cyber-physical systems, Internet of Things. Det dere alle sammen offer for, eller glade brukere av, bevisst eller ikke, per dagen i dag. Vi kan på en måte ikke diskutere oss ut av det faktum at vi i den industrielle revolusjonen, den fjerde som sådan. Og så kan man diskutere om vi har hatt den første skolerevolusjonen. Jeg gleder meg litt at den kommer, nødvendigvis som en følge av dette. Og når da Gordon Moore i 1965 spådde det som nå omtales som Moores lov, at per 18 måneder så har dingsen din fått dobbelt så stor kapasitet, han en av grunnleggerne for Intel som lager prosessorer for datamaskiner. I 1965 så sa han det at vi kommer til, eller han observerte en dobling av kapasitet, det vil si da datakraft, hurtighet, hva den skulle være i dingsen din, og siden 1965 så har det vært 30 sånne doblinger. Det en eksponentiell vekst. Det har ikke vært 30 doblinger i klasserommet mitt. Det har heller ikke vært 30 doblinger på meg som lærer med min kompetanse, fordi at det var jeg ikke utstyrt til da jeg var ferdig med min lærerutdanning i 2000. Heller ikke da jeg fikk min første mobiltelefon i 1995, og så alle de utfordringene. Så jeg jo i utgangspunktet ikke skikket for dette. Nå sies det da på Intels egne sider at loven har ikke holdt helt sin egen hastighet, men den ligger nå på 2,5 til 3 år. Fortsatt en ekstrem utviklingstakt. Og da det litt viktig hvordan vi forholder oss til kunnskap. Dette John Seely Brown. Og han sier om kunnskap at det som før for min foreldregenerasjon, endog for min egen generasjon, var en utdanning som kunne ha 30 års varighet eller gyldighet. I dag har en begynnende halveringstid etter 5 år. Ikke sant? Sånn det du har lært i utdanningen din, allerede etter 5 år, så må du begynne å se deg rundt og sjekke, jeg fortsatt oppdatert, eller trenger jeg en oppdatering, endog en oppgradering? Og så sier han videre at det viktigste vi må lære våre elever, at de må kjenne igjen når de trenger å lære noe. De må skjønne hvordan de skal lære noe. Og så må de skjønne når de faktisk har lært noe. Og vi vet ganske mye om at man har ikke nødvendigvis lært noe, fordi man fikk alt riktig på fredagstesten i historie. Så gyldigheten av kompetansen din, og hva du skal bruke den til, det ganske utfordrende. Og da verden rørende enige om at til det så trenger vi de 4 C-ene. Når man snakker om dybdelæring, altså denne hentet fra en artikkel om dybdelæring, så man snakker om det, når man snakker om fremtidens kompetanser, man snakker om fremtidens klasserom, man snakker om hvordan vi skal forholde oss til fremtiden, så man enig om disse 4 C-ene. Man må være i stand til å kommunisere. Det noe ungdom god til å kommunisere, så det noe god til, så det å kommunisere. De kommuniserer ikke nok helt ulikt sin foreldregenerasjon. Da vår 40-plussåringen, altså meg selv, roper ut i et tomrom og håper at noen svarer på Facebook, har hatt en flott dag i skogen og håper at noen svarer tilbake, så vil 15-åringen spisse kommunikasjonen sin til en utvalgt gruppe som de vet at interessert, hvor det frivillig om du vil være med eller ikke. Det jo ingen av mine 15-åringer som i min Facebook-feed. Og det ikke fordi de har på en måte isolert meg gjennom hvordan de har, det fordi de sier ikke noe der. De driver spisset kommunikasjon, så de sjukt gode på å kommunisere, men vi må ikke tro at vi har skjønt hvordan de kommuniserer. Jeg prøver å etterligne mine barn, så jeg har en 17- og en 14-åring, og mine elevers kommunikasjon, og en lykkeligere internettmann nå enn jeg var før jeg skjønte dette. Og dette skjønte jeg for 2 år siden. Man må være i stand til å tenke kreativt. Nei, ikke kritisk, unnskyld, kreativt også, men kritisk tenking. Og igjen da, det jo ikke mine elever som problemet når det deles ulike, la oss kalle det kjedebrev, vi mangler et mer moderne ord, på Facebook. Det jo ikke 15-åringer, de har stoppet for lenge siden. Det jo foreldregenerasjonen min, endog min egen generasjon, som prøver å få algoritmen til og Facebook til å bli annerledes når de faktisk da bare forsterker algoritmen. De kritiserer algoritmen for å være en algoritme. Ikke sant? Og det blir et problem. Da har du en manglende kompetanse for hvordan det du bruker fungerer. Du kan ikke kjefte på Facebook for å gjøre jobben sin når du har bedt Facebook om å gjøre akkurat det. Og hvis du går inn på Netflix og får, jeg tror denne filmen kan passe for deg, så elsker du algoritmen. Jeg som Spotify-bruker og musikkutdannet jo veldig glad i algoritmen, for jeg hører på mer spennende musikk nå enn jeg gjorde før, for jeg ikke gadd å gå og kjøpe CD-er eller plater for den der. Den kritiske tenkingen der, å skjønne hva systemet tilbyr deg, og skjønne hva du blir utsatt for, altså når Cambridge Analytica, de brøt jo ikke loven om hvordan de tilegnet seg dataene. De bare var utrolig flinke til å gjette.
på den informasjonen som du legger igjen hele tiden. Og det å skjønne dette, jeg har et foredrag for mine elever som, da, det, altså, som kalles «Ikke la deg lure». Og det å skjønne organismene og mekanismene for hvordan de blir, hvordan de er varen når de på internett. Det foredraget kan jeg like gjerne holde for alle aldersgrupper opp til 70. Kanskje ikke foreldre, min foreldregenerasjon, som også har økende deltakere på Snapchat. Min far de sier det på Snapchat. Han har sendt en snap i hele sitt liv. Den var til meg, mens jeg stod ved siden av han på mitt kjøkkenbord. Ved siden av mitt kjøkkenbord. Han stod ikke på kjøkkenbordet. Men det å ha kildekritikk og skjønne hvor ting kommer fra, sånn at du kan tenke deg om i telle til 10, før du trykker del. Og eventuelt, hvis du i tvil, gå på snoops.com da, og sjekk om det noen som... Magnus Falkrup ikke en hissig, avansert hacker. Det du som gir fra deg informasjonen din frivillig, fordi du ikke skjønner greia. Det to forskjellige ting. Kritisk tenking. Og så må man være kreative, og man må samarbeide. Men det som helt forstemmende, det at det ikke 4 seer. Det 6 seer. Hvorfor ingen som snakker om disse to viktigste scenene her? Det jo disse scenene min hverdag handler om. Karakter og medborgerskap. Sagt litt sånn populistisk, eller feil ord, sagt litt sånn, satt på spissen, litt i overskriften. Hvis du kreativ, uten å ha medborgerskap eller en karakter, så du mest sannsynlig et internettroll. For det noe internettrollen god på, så det å være kreative. Det noe de ikke god på, så det å ta hensyn til sine medmennesker og ta innover seg hvilke handlinger, hvordan deres handlinger påvirker rundt. Hvordan store bokstaver faktisk litt slitsomt å lese. Det jo som vedkommende sitter og roper til deg bak PC-en. Det litt slitsomt. Disse 6 scener, og jeg velger å la de stå på engelsk som ser, siden det 6 jeg har prøvd å oversette, da fikk jeg ikke til å bli 6 norske seer. Da ble det liksom 3 S-er, 2 F-er og en K. Det ble liksom, det ikke så slagkraftig. Disse ganske godt inkorporert i hva vi som lærere, som profesjonelle utøver av læreryrket, skal forholde oss til. De står i opplæringsloven. De står i kompetansebegrepet. Så de der når vi snakker om livsmestring, de der når vi snakker om fremtidens skole, de der når vi snakker om hvordan vi skal forholde oss til elevene deres. Og det ganske vanskelig. Når jeg selv en novise, og alle rundt meg noviser på det, men likevel mener at de vet hva de snakker om. Og da kommer den, Kristin. Det helt greit. Den ekstremt viktig. For det handler jo om holdninger til hvordan vi skal hjelpe våre barn å bli gode internettborgere. Borgere som i stand til å ta veloverveide avgjørelser på bakgrunn av kunnskaper og ferdigheter som de har tilegnet seg. Og alt for ofte så tar man jo da, og så dømmer man det man ikke skjønner, det man syns litt skummelt, det man syns litt vanskelig. I stedet for å faktisk aktivt forsøke å tilbringe like mye tid i ditt barns digitale univers, som du står langs sidelinjen på fotballbanen eller basketbanen, eller hvor det måtte være. Og så du jo, hvis du engasjerer deg i ditt barns digitale liv type e-sport, så du betraktelig færre dugnader i e-sport enn det i korpset. For å skjønne det, så må du ta inn over deg hva det innebærer. I mitt tilfelle, mange anekdoter på det, men to anekdotene på dette handler om min egen nå 17 år gamle datter, som gjerne vil spille et spill med 18 års grense, da hun var 12. Etter å ha gjort mye research på å finne ut hvorfor var det 18-årsgrense, så ble til slutt avgjørelsen at greit, vi spiller det sammen. Du får aldri lov til å komme lenger i spillets storyline enn dit jeg har kommet. Og når jeg sier stopp, så det stopp. Vi kom aldri dit. Det var ingen grunn til å stoppe det. Tvert imot så ga det oss et helt nytt samtaleunivers, hvor hun kunne komme opp fra kjelleren hvor hun satt og spilte og fortelle meg hva hun hadde gjort, og så kunne vi snakke om hennes opplevelser som var genuine livsopplevelser som vi kunne overføre derfra til etiske dilemmaer i det virkelige liv. Ganske spennende. Og så kunne jeg komme ned av og til, og så kunne jeg se på hva driver du med, for jeg visste jo jeg kunne spille ganske godt, og så kunne jeg se på hva gjør du, fordi hun gikk rundt og så ut som hun bare gikk rundt og loka, for å bruke et ungdomlig ord. Og så var det akkurat det hun gjorde, for et spilluniverset såpass vakkert, at hun sa, nei, jeg gjør ingenting, jeg går tur. Så hun gikk altså tur i dette digitale universet. Hun ikke så glad i å gå tur i det virkelige liv, det skal sies. Jeg vet ikke om det på grunn av digitale universet at hun ikke gjør det. Jeg fikk henne ikke med på skitur før vi begynte å spille dette spillet, heller. Det jeg har observert, som gjør at jeg ikke mener at vi kan ikke snakke om forbud som løsningen, fordi det ingen garanti for at et barn, en dog, en voksen eller en 18-åring i stand til å takle alt som kommer av stimuli, det øyeblikket de kommer til grensen for, altså kommer til selve aldersgrensen. Jeg observerer 13-åringer, jeg har nå 8. klasser, og har vært i 8. klasse da 4 ganger med iPader som enhet. Og har opplevd da, hver eneste gang jeg har gjort dette her, de elevene som fyller 13
etter sommeren, og hvor foreldrene har vært strenge på aldersgrensen. Det å slippe løs en 13-åring på alt som finnes av sosiale medier, uten kyndig veiledning eller øving på forhånd, og gå all in, samtidig som dette barnet prøver å orientere seg i sitt analoge sosiale univers, det bare fascinerende, lærerikt og ganske smertefullt å observere. Og der må jeg få lov til å begynne å bygge en kompetanse, få lov til å ta del i den utviklingen, uten at jeg skal sende lapp hjem fordi barnet har brukt mobiltelefonen sin. Så 4 kjernepunkter fra min hverdag som lærer i et teknologirikt klasserom. Jeg driver ikke lenger med formidling og forelesning, jeg driver med fasilitering. Jeg kan ikke, jeg ikke i stand til, ikke i nærheten engang, til å se for meg hvilket potensial som bor der når jeg treffer. Jeg treffer ikke hver dag. Jeg treffer ikke ukentlig engang. Hvis jeg er flink, så treffer jeg kanskje 2-3 ganger i halvåret, men når det da treffes, så treffes det ettertrykkelig. Da finnes det ikke noe mer spennende sted å være enn det klasserommet. Da ser jeg ting jeg ikke kunne drømt om, men jeg må gi rom for det, men jeg leter altså etter de utenkelige mulighetene. I et rammeverk for refleksjon, som mye brukt på min skole, og som jeg selv snakker om når jeg snakker til folk, så snakker man om når man kommer til det øverste nivået, som ikke en rangering, men bare hvor man får frigjort, når man får redefinert det man driver med, så skjer det utenkelige. Da ser man ting man ikke før kunne se, og jeg har opplevd det ved en håndfull anledninger, og det det fare for at du tar fra meg hvis du innfører forbud mot hvordan jeg bruker dingsen. Jeg må selvfølgelig ta inn over meg vanskeligheten og det krevende, jeg helt enig i det, men samtidig potensialet altså enormt. Jeg har valgt å være en tydelig digital voksenperson. Det vil si at mine elever får lov til å være venner med meg på Snapchat, Facebook, hva det måtte være. Og når vi snakker om da mobbing på det digitale, så har jeg fått varslinger via det digitale om digital mobbing, fordi at jeg tilgjengelig for ungdommen. Jeg kan ikke følge med på alt de gjør, og de jeg sperret fra storyene deres som regel. Jeg får ikke lov til å se hva de driver med i helgene, det synes jeg like greit. Men jeg tilgjengelig, og de kan få tak i meg, også via Snapchat. Jeg sier ikke at alle voksne nødvendigvis må være der, men det fint at det noen der. Jeg der som en tydelig voksenperson, og da en trygghet for elevene, så de kan bruke meg. Og til slutt, uansett, så handler det om hensiktsmessig bruk. Alle dingser, all teknologi, enten den har strøm eller ikke, så må man forsøke å finne hensiktsmessig bruk, og forbud gjør at vi kanskje ikke får utnyttet og utforsket det ordentlig. Takk for meg. Ja, tusen takk for et både tankevekkende og engasjerende innlegg. Og så må jeg smile av at jeg introduserte deg som digital superlærer, og så oppdaget jeg beltespennen din, da jeg satte meg ned. Og mobiltelefonen din, du hadde en sånn super... Dette visste jeg ikke om på forhånd, det må jeg bare si. Men takk, jeg gleder meg til samtalen vår etterpå, og jeg håper mange får høre deg i fremtiden. Takk skal du ha. Da er det sånn at vi på tid, og det jo helt fantastisk når det så mange bidragsytere, og vi så mange her. Det betyr at vi nå går i en 20 minutters pause, og vi starter her presis 10 på 11. 10 på 11.